nevna ut men I havet da. Det stort, men det er viktigt å lukke av. Hva er viktigere for det? Sannløgjen eller kroppar. Da jeg sier kroppar, så vet du hva det mener vi. Det er vinalega. Og nå sitter vi der til her, og godt å sitte til. Hei, hei, og ja. Nei, så har du akkurat, så har du sannløgjen, og det er ikke han som har hørt uttikkere mitt, men vinalega. Og alle disse kroppene, altså, som du møtes vi, ja. Kaffe og honen og brødraleie, men sannløgjen, det løser ikke for å teka det her inn og for å møyne det her. Og hva hvis jeg tenker å få vite at du møyner det her? Selv om det er sannløgjen. Så er det sånn offret du sannløgjen for kroppar. Ja, jeg har gått så lengst siden valgt at offre en kropp for sannløgjen. Det er så ikke så snart på at sannløgjen er av gode. Likner ikke av gode. Bibelen tåser enda til første Johannes brev om sannløgans anda og lignarinnar anda. Så at det er til fullnar sannførder om at hetta er sannløgjen, så kører jeg lignarna ut og sannløgan inn og møyne han og stande vi han og tås han. Så må kroppene bare teka det herfra. Jeg var bare til at jeg har en annan kropp enn min egna. Og kaffe kan jeg drekke ved øynene der, og vi er nørende morgen. Og en kjatt av kaffe og en klatt av kake, det kan du få hver som helst. Det kan også gjøre meg selv. Så at, og godt brød alle, og I sannløgans anda, og vi sannløgans sammen vi 2 eller 3 med I hagre, enn fløta og luft, høyda luft, og stuttlega og klapp, hatt av stuttlet, og hei godt av vera, alt det gav av brødraleie, vi 500 kroppen, det med ikke nekka som helst, det med som sagt, som fløta, og ikke fløta. Bibelen tåser om å drekka mjölk, det er kjøtt. Kjøtt, det er dybdenar og Guds års sannløyga og læro. Det vil jeg hava, og har vi vært lærd nekka som er for kjærst. Hette er virkelig sannløygen. Guds år lærer det hvis du først har grunnt i du. Og lesa det, og studera det. Og hoksa om det for det er, så sagt du det. Ja, men så forlikten ut. Og alt han høyta luften her. Alle fløten. Og kroppene vi. Ja, gjør han ikke. Men det som du først, det er evigan fri. Evigan fri. Det er så godt. Og det stender også I åretøkken. Kjeip sannløygan, sel han ikke. Og han er verder enn rubiner og sånne. Sannløgjen. Sannløgjen. Så måste du for det første hava Guds sanna, røyna, skuira år. Ta rødt I bautjena. Tog at til henne du undergiv det, og til henne du lett læra det, og tog du se og skilt og vorst, så blev du så røyker. Du blev så røyker. Og jeg husker om det, Janne, hva det er røyker bliven, altså. Og det er ikke vi til at nå skilt at ikke I banken, eller nå øyde sin dra konto, det er ikke vi til å gjøre. Det er slett ikke mot røykedømme. Jeg behøver ikke. Mot røykedømme hever være og verur sannløgjen. Sannløgjans ante. Det er et navn til hele andan. Sannløgjans ante. Og legger også en messe til at Jesus har 500 lærersvenner. Og så har han en tattare flokk på 120. Og så har han en tattare flokk på 70. Og en tattare flokk på 12. Men her var det trutcher.
Petur, Jakob og Johannes. Ta Jesus for nyan av fjallet skulle ombrøydast i dård, da tog han ikke 500 folk nyan visser. Helt ikke 120, helt ikke 12, han tog 12 visser. Og så er han jo valgt, han vil vite, nøy, kom to, nyan vimmer her, vi er tipper her og slapp av, et fløta. Dante her, slange, du kan sove, og snakke bort, flenne bort, og tvattle bort. Enda lest som det alltid gjør, da. Disse her, tar man ned vimmer ned av fjallet. Og det er vært min største høyre, er vært annakort Petur, Jakob eller Johannes, ned av Jesus i fjallet. Vi så han her av dårdar ombrøydingar av fjallet. Vi så han. Ja, og har denne rødt av himmelen. Halleluja. Hæ? Sørst du? Så spurningen til tog, hva veler du? 500 kroppar? Eller veler du Jesus? Og det er ikke fløte, det er ikke kroppar, det er ikke og det er sannløgjen. Da blir du edruer. Edruer. Hva skal det er å være edruer? Det er å være ikke fjallotur, ikke bortur, ikke drusjna heimen, ikke alla du stembrar av omkring kjenslor ruse, nei, edruer. Da blir det nok så alvorlig. Det er nekk bedre å være så. Jeg har prøvd hit. Det var null verst. Så de som halter fast ved det, de kan øye det. Og jeg synes på det så at det som tid øye det er ikke verst. Fullstendig null. Men øye sannløygan og kjenne han og vite han, hette rett av læreren. Hette ikke bare en gau lærer som er damer, hette læreren ikke hånden og bla bla bla. Nei, sannløygan.